Vet dere hva en drivhuset er? Ja? Ja. Den har blomster og sånt. Ja. Og du da? Jeg vet at det vokser grønnsaker, og du tar et frø i jorda, og så vokser, og så blir det til en grønnsak. På Nakuhel så tror vi på frivilligkraften. Vi tror på menneskene som er her. Vi lar barn og unge spesielt få lov til å komme hit og utforske sansene sine. Vi har litt leker, smakt på ting, og lukta og kjent. Jeg kan kanskje ri litt. Egentlig så liker jeg å bli kjent med nye folk. Ja, jeg smakte på chili i drivhuset. Det var sterkt. Sparebankstiftelsen DNB har vært en god støttespiller for oss gjennom mange år. Midlene de har blitt brukt til å skape masse aktivitetsglede, mye frivillighet og mye fellesskap. Og det siste som stiftelsen har bidratt med hos oss nå er å restaurere det gamle drivhuset som man ser bak her. Det som foregår der inne er at det er blitt en læringsarena og et utgangspunkt for mye aktiviteten vi gjør ute i naturen. Vi fermenterer mat, vi dyrker, vi planter, vi spiser mye god mat. Vi har skoleklasser, frivillige og mange besøkende her. Det er gøy å være her. Det at man utløser gode krefter, det føler vi at vi kan skrive under på i samarbeid med Sparebankstiftelsen DNB. Det formelle med søknadsprosessen har vært enkelt og greit for oss å fylle inn. Og samarbeidet med våre kontaktpersoner der har vært veldig meningsfylt. Jeg anbefaler alle å ta kontakt med Sparebankstiftelsen DNB hvis man har en god idé som kommer mange mennesker til gode. Og vår erfaring er at det er veldig gøy å samarbeide med dem.